Sånn. Hvordan følte du, kan begynne, hvordan var det å stå på scenen i dag? Jeg vet ikke, litt kramper her og der, og litt mye stress når bilen ble stjålet i går. Ja, bilen din ble stjålet mens du var på innveien. Hvis jeg var på gymmet og malte meg rett for innveien. Så du har stresset masse da? Det var bra, vi stresset masse i går, jeg og Tommy, vi går våren av alt, og det er vi glad i dag. Og du da, har du hatt like mye stress som hun? Nei, ikke i går. Nei. Mest avslappning. Og hvordan føltes det på scenen i dag? Kjempegøy. Det er alltid gøy å stå på scenen. Er det mange gode konkurrenter i år? Masse bra jenter på scenen der, så alle ser kjempebra ut i dag, så det blir spennende å se. Da skal vi filme litt nedover her. Ja, jeg er jo litt sjokkere. Ja, du har sukker på. Det er så kjempebra, så dere må ha lykke til. Tusen takk.